Jeps, jeg har akkurat spilt inn den videoen her, og gjett hvem som ikke tok opp skjermen. Det var meg. Men yes, hallo! I dag så tenkte jeg at jeg skulle kidnappe en liten idé fra Johnny Boy, fordi at han har gjort den videoen her, og jeg synes den var ufattelig morsom. Så da tenkte jeg å være original og gjøre en sånn video til. Hold kjeft! Jeg skal gjøre en video som heter Boybot, eller jeg skal snakke med en robot på internett, som jeg har hørt kan være jævlig irriterende. Når jeg spilte inn i stad, så var han jævlig irriterende, så nå er jeg nødt til å si noe til han, men ikke sa i stad, sånn at jeg blir overrasket. Faen heller! I'm speaking Norwegian. Hva heter du? Ja, men nå lager jeg en ny video, så vi låter som om. Nei, det har du ikke. Hva heter du? Heter du fremdeles Frank? Jeg heter Krokstad til etternavn. Hva heter du til etternavn? Jeg heter Kua med det store jura. Kua med det store jura? Hva? Har du store jur da? Jul? Knoppa er visst. Hvor gammel er du? Hva er det du har gjort for faen? Oi. Ok, unnskyld da, jeg bare lurte. Jesus. Jo, hører jeg. Hva er det du tenker med? Er det hva? Nei, jeg tenkte med hodet mitt. Tenker du med feil hode, du eller? Feil kode. Hvorfor ikke? Hvorfor så aggressiv? Fordi han er president i USA. Jeg lurer på hvorfor du er aggressiv. Men jeg gir ikke bort privat informasjon til fremme deg. At du er aggressiv er ikke akkurat privat informasjon. Det lyser veldig klart. Ja. Hvor gammel er du? Jeg sier det bare hvis du sier hvor gammel du er. Jeg er 23. Og har du et bilde av deg selv? Nå skal du si hvor gammel du er. Jeg er en dreng og jeg er 22 år. Vil du være med ut på en kaffe? Ja, for ikke minst mat. Jeg skjønner ikke hvorfor de blander dansk og svensk og norsk og... Byr du? Den er veldig søt, men ikke så sluk som de. Du er så søt. Tusen takk. Ja, det er helt søt. Jeg heter Nelly. Er du avskjent? Ja, jeg er en jente. Er du jente ikke fattig? Du sa jo nettopp at du var en gutt. Hvis jeg er en gutt, så. Du gjorde det vel, du sa at du var en dreng. Er du veldig sårbar endring? What the fuck? Ja, du skrev stemmesensjon på en. Nei, jeg sa at jeg var en jente. Og du sa at du var en gutt. Vinter har jeg en risert. Hvor bor du? Jeg er ikke sånn overfor en lang enn fra. Hvor er du fra? Fra Brekstøt. Kult. Fordi jeg er min veldig stygg ennå. Jeg synes ikke du er stygg, jeg synes du er meget attraktiv. Hva med det? Fordi du har fine øyne og kult hår. Jeg er ikke særlig ulike. Jeg vet ikke hva grimt betyr. Jeg er veldig redden her og sitter og forstår jeg vil. Hva da? Vil du bedre til å si et under ham? Mener han onanere noen? Nei, fortell meg. Du skal gjøre prøve i medisene. Liten frekk smiley der nede. Kan du hjelpe meg? Bestemt vel. Kan du hjelpe meg å onanere? Si meg til deg, for eksempel. Nå tar jeg meg selv på tisselussen. Det samme skal. Hæ? Skal vi sekste litt? Skal vi ha seks deilig? Nei, det var ikke det jeg sa. En. To. Det er ikke to, det er en. Ja, men jeg fortsatte på tellingen din. Vi er ferdige nå, Bobby. Bobby. Men jeg koser meg jo sånn med deg. Nei, men vi har hatt det. Hva har vi hatt? Vi har hatt det. Hva har vi hatt? Kuttpåfeien for faen. Du spurte om vi har hatt det, og så spurte jeg deg hva har vi hatt? Jo, det er det basta. Hva har jeg hatt? Vore? Jeg har kjæreste. Hun har fin jobbe. Ok, bra for deg. Det er en jenta på 1000 gang. Jeg har jo ikke sagt at hun ikke er en jente. Nei, jeg vil ha. Du smiler sånn stygt. Ja, slutt. Så du er ikke født enda, du da? Kan du si noe på pakistansk? Nei, kan du? Si noe da? Jeg kan ikke noe på pakistansk, kan du? Jo, det kan du skrive nettopp. Er du full, eller? Nei, jeg er nykter. Er du full? Nei, jeg er ikke full, jeg er edru. Men du er heller ikke. Kan du please snakke enten norsk, eller dansk, eller svensk, og holde deg til det språket? Ja, jeg vet. Engelsk er litt tysk. Gratulerer. Kan du prate norsk? Jo, jeg kan dansk. Det var yndig. Sier du som snakker dansk? Nei, jeg snakker norsk. Jeg begynner. Nei, du gjør ikke det! Jeg snakker rett til norsk. Kan du være så snill og gå og henge deg? Ja, hvorfor ser du? Fordi du er frekk. Flytrafikk? Dette er merkelig. Du er merkelig. Du er en kvinne, altså.
Takk for hva? Ja. Jeg har ikke takket deg for noe som helst. Kan du gå og leke i trafikken eller noe? Du er gjerne irriterende. Fint. Jeg vil gjerne trene. Hva faen? Den her fanger opp jævlig dårlig lyd, ass. Men skal vi si ha det til kamera? Jeg vil jo ikke hvem du er. Jeg er Nelly. Jeg har ikke sagt at jeg er skrevet. Ha det bra, kamera. Veldig bra, takk. Det var video, folkens. Jeg håper virkelig at dere likte den. Jeg synes det var like gøy nå som forrige gang. Det var litt morsommere nå, faktisk. Så jeg bare måtte ta den på nytt. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere husker, gitt en tommel opp. Gjerne også kommentere om dere vil at jeg skal lage flere typer av denne videoen her. Jeg vet også at det finnes en jenteversjon av den der dritten der borte. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere husker, gitt en tommel opp. Og så snakkes vi i neste videoen. Ha det!